Hei, jeg heter Anders Esche Slettebø, og driver nettstedet kasjer.com, der jeg blant annet bruker og tester ulike nettsteder i forhold til relevante oppgaver jeg ønsker å løse. I dag har jeg kommet inn på et nettsted som heter Terrengsykkel.no. Jeg har en terrengsykkel som jeg skal få solgt, og jeg vet at der er det et brukt marked. Triggerordet jeg tenker på nå, det er brukt marked. Så ser jeg i hovedmenyen her, utfordringen til Telex, hva det kan bety? Forum. Det kan jo ligge i forum. Guide blir det med. Ja, det må være i forum. Klikke der på knappen, men det skjer ingenting. Så må jeg må altså bort på teksten. Ettersom fargen på hele knappen endrer seg, så vil jeg anta at jeg kan klikke der, men det gjorde jeg ikke. Skal vi se. Her er det jo veldig mange forum. Arena, så det kalles. Synes annonser for privatpersoner. Igjen, grønn på grønn bakgrunn. Forferdelig. Men jeg skal ikke vurdere designet her. Nå skal jeg løse en oppgave. Jeg skal selge en sykkel. Da går jeg her. Les før du poster. Registrer deg. Ja. Relevanter og som er link til produsent. Da har jeg lest det. Da går jeg et takk til pange. Nå husker jeg ikke om jeg har en bruker her, eller om jeg må registrere meg. Jeg prøver først å se om jeg har en bruker. Brukernavn. Prøver jeg e-postadressen min. Har man vært der før? Brukeren av passord blir ikke funnet. Jeg vil jo, altså, her får jeg ingen beskjed om det er passordet mitt som er feil, eller om brukernavnet som ikke eksisterer. Det ville vært til god hjelp, for hvis jeg hadde visst at passord var feil, så hadde jeg jo i hvert fall fått vite at jeg har en brukerkonto. Da prøver jeg et annet passord. Nei. Da er jeg gjerne ikke registrert. Da kan jeg registrere meg her. Bruk kode. Du må akseptere dette her. Akseptere. Helt unødvendig. Bruker den. Ja, ok. Visningsnavn. Nei. BRBBSH. Hate sånne. Valg for informasjon, det trenger jeg ikke. Profilen din er opprettet, og så kan det plutselig bli engelsk. Ja, da får jeg sjekke posten min. Salg sykler. Og her skal jeg da lage en ny. Hvordan gjør jeg det? Hvordan lager jeg en ny post? Registrer bruker, hovedindeks, kalender. Du har ikke logget inn. Jeg logget jo akkurat inn.
Logg inn. Velkommen, Anders Slettebø. Greit. Prøver jeg nok en gang. Salg sykler. Blinker der et ikon som ser ut som det lagt på 80-tallet. Da har jeg sikkert fått en mail da. Velkommen. Får lese den. Ja, den her driter jeg i, så den vil jeg slette, men det gikk ikke. Da går jeg tilbake, og prøver. Nå, hvor er jeg nå? Salgsykler er jeg nå. Ok, her vil jeg, har jeg fått opp en ny, så heter mine valg. Jeg skal jo skrive. Der er det nytt innlegg. Nå, go. 6-1. 2008. Så. Kopier inn den. Der. Det begynner å bli mange vinduer her. Den kan jeg lukke. Sånn, post. Her er det mulighet for å lage punktliste. Da gidder jeg ikke det. Sånn. Et bilde da. Det kan jeg legge inn her. Det er kanskje den. Enter an image. Der skjer det ingenting når jeg trykker der. Greit. Se bilder av sykkelen. Jeg lager en lenk da til den bloggen min. Sånn, går jeg her. Sånn. Der, se bilder av sykkelen. Se bilder av sykkelen. Hindre denne siden. Nei, jeg vil ikke ha noen flere dialogbokser. Ok. Hva skjedde her? Markup. UB-kode. Legg til innlegg i favoritter. Legg til signaturen min. Ok, her må jeg gjerne skrive her. Ok, sånn. Submit. Da funker det. Jeg føler at dette er et ganske gammelt system, men jeg fikk nå gjort jobben. Så jeg håper at noen bider på. Ha det bra!